synes det utbudet av kosttilskudd er dyrt og kanskje litt dårlig her hjemme i Norge? Ta da en harrytur til Svinesund og helsekostbolaget, som ligger lengst inn i gågaten ved gamle veteranen på Svinesund. De er åpent fra 10 til 19, 7 dager i uken, og sortimentet består blant annet av kosttilskudd, treningsklær, hudvårdsprodukter, helsekost og CBD-olje. Her får du ikke bare bedre priser enn hjemme i Norge, men du får også et mye større og sterkere utbud av treningsprodukter. Mange som ikke ønsker å få tak i her hjemme. Med stort og veldig bredt sortiment finner du alltid det du er på jakt etter. Og når man topper det med kunnig personal, personlig service og uslåelige priser, så blir du alltid en meget fornøyd kunde. Helsekostbolaget lagerfører mange anerkjente varer og merker som ellers kan være vanskelig å få kjøpt i Norge. Et godt eksempel er Trained by JP. I august og september måned får du 15% rabatt på alle Trained by JP-produkter om du oppgir kodordet Gymbros. I tillegg har du som alltid også 10% rabatt på resten av sortimentet. Gaute Haugen. Yes. Klar igjen? Klar igjen. Du, ja, ja, Heidi hadde jo deg som overall-vinner i Sandefjord. Jeg har hørt det. Hva tenker du selv om plasseringen du fikk? Det var jo som så da, at jeg følte det skulle vært bedre i hvert fall. Ja. Du ble skuffet? Ja, det ble jeg. Veldig. Jeg prøvde å huske, men du har konkurrert før, ikke sant? Ja, 2016 og 2019, hvis det var 2017 og 2019. 2017 og 2019 var det. Riktig. Og så gikk det i omgangen da? Da var du en tredjeplass da også, i junior og senior. Riktig. Og målet har da etter det bare vært å legge på seg mer og få en bedre fysikk? Ja, det er det. Jeg har ikke jobbet så hardt, men det er... Man trives med trening og har det som lidenskap, så kommer det bare seg selv og glad i mat, da kommer det. Ja, ja, ikke sant? Og så litt gode genetikk, så ja. Blir det en bra kombinasjon. Ja. Jeg er jo veldig rutinert av meg, så jeg har jo alltid maten på plass som blir, og treninga er på sted. Ja. Da kommer det. Og det er typen som liker å gjøre det samme hver dag, spiser det samme og ja, liksom gjøre det du skal. Ja, så... Å gå i off-season, det blir egentlig on-season, bare mer. Ja, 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 ikke sant. Så. Er du typisk å legge på deg mye off-season, eller? Ikke i det hele tatt, egentlig. Jeg sliter veldig med å gå opp. Å, ja, såpass det. Jeg går jo veldig fort ned da når jeg går on-season. Ja. Men jeg føler ikke at jeg går ekstremt høyt på off-season. Jeg holder fortsatt en fin form. Og... Så vil du si at du har veldig lett prep når du først skal komme i form, eller? Nei. Ikke egentlig. Så det, jeg sliter jo mest med magepartiet, og ja, så det skal vel, jeg må vel gjøre langt ned for at det skal komme seg på plass. Men ellers så er alt av skuldre og rygg ganske greit markert fra start. Skjønner, skjønner. Og denne preppen da, også når den vært tøff, eller? Den har vært overraskende grei. Jeg har en coach som er veldig flink. Og har fulgt opp veldig bra. Hvem er det som coachet? Jon Sivertsen. Åh, Jon, ja! Ah. Så han... Litt sånn old school, da. Ja, old school. Så det har gått veldig bra. Mm. Han trener jo på samme sted, så han følger med hver dag. Justerer, justerer. Da trener du på progym i... Ja, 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 riktig. Ah, så gøy. Da er det jo veldig mye folk rundt der som har peiling og... vitenskap selv, så da får man jo tatt med seg mye kunnskap derfra. Absolutt. Så er det store spørsmålet, mensfysikk, eller kommer du gå videre til en annen klasse etter hvert? Målet er jo en annen klasse, men jeg må bygge litt mer bein først. Legge litt mer innsats der. Får du slunt runde, da? Men han, Jon, er jo på saken, så han skal pushe meg litt ekstra der. Ja, ja. Jeg bare tenker om du har samme utgangspunktet som du hadde på for liksom overkroppen din, så tror jeg beina kommer til å komme veldig fort, bare ja. Du først begynner å trene om ordentlig. Ja, det gjør det. Jeg har bra symmetri, ellers det er bare massen som mangler. Mm. Så det er egentlig bare innsats og ikke sant. Spiller som skal til. Men det er classic fysikk, det er det som er på en måte fremtidsmålet, om man sier det sånn. Ja, i det lange løpet.
hvis jeg ikke tar en runde I NPC, kanskje. Ja. Det jo veldig mange som må prøve det. Ja, ja, ikke sant? Ja, størrelsemessig så du der. Ja, ikke at jeg føler det selv. Sånn det. Som jeg og Heidi snakket litt om I går når vi kjørte podd nå, angående NM da, for nå det jo flere som kommer på litt mer på din størrelse, ikke sant? Ja. For det var det som skjedde I Sandefjord, for jeg spurte, gikk jo spurte hoveddommer da etter varför du fikk en treaplass. Ja. Og det var det på grunn av at du skilte deg så mye ut på grunn av størrelsen din, ikke sant? Ja. Hvilket på en måte synes jeg da personlig blir litt feil også. Ja. Det litt sånn den som I et sykkelløp da, den som sykler fortere skal liksom få en treaplass. Ja. Jeg har jo hatt, det mange som har sagt det fra start, at du kan bli litt stor. Mm. Så jeg har jo hatt den I bakhodet hele tiden at det kan være litt treningsmere for deg, men det fortsatt kjipt. Ja. Ja, den ser jeg. Men som sagt, nå gjennom nå, så blir det litt mer størrelse på noen av guttene, så det mulig at det blir dømt litt annerledes nå. Ja, jeg har ikke sett så mange I min klasse egentlig som... Ja, for du den høyeste ja. Nasradin, tenker jeg. Nei, de lavere klasse. Ja, de lavere klasse, ja. Ja, jeg pluss 1,79 det vel, de har satt opp. Ja, og så det vel minus 1,73 og minus... Jeg er usikker. Stemmer det, du en klasse høyere, ja. Ja, så min klasse egentlig så å si samme line-upen som var sist. Ja. Minus Oddne. Skjønner. Så da satser vi på. Det blir spennende å se. Men det holder du igjen noe på oppkarving og sånt? Ja, jeg har egentlig gjort det. Jeg har kjørt egentlig samme karven siden jeg var ferdig I samme tur. Ja, og du pumper ikke noe særlig før scenen eller noe sånt heller? Nei, jeg veldig stiv, så det blir mer tøying. Ja, ja. Og posering, så kommer pumpen av det egentlig. Skjønner. Så kjører, satser mer på å være litt skarpere. Ikke kjøre fylde når jeg allerede har blitt opp med på fylde. Mm. Så da... Det ser ut som formen veldig bra på plass I hvert fall. Jo, takk. Så. Du lettere nå enn du var I Sandefjord, eller? Jeg har gått ned 2 kilo. Ja, såpass, ja. Så det vises det. Ja. Gleder meg å se. Jo. Masse lykke til. Tusen takk.